Man kan få lyst til å vite hva som egentlig 36,9, og jeg bare, ja, og jeg bare, ja, og det var det. Da vet dere det. Men, husk at det valg. Ja, men min venninne gjorde meg sånn at det sånn økende trend på fødestuen at folk driver og filmer selve fødselen. Altså, alle har jo videokamera nå på mobilen sin, eller du får det dritbillig på Elkjøp. Så folk har videokamera, så dealen da at mor føder, og far filmer. Og det skjønner jeg veldig godt, for det var på 70-tallet at mannen slapp inn på fødestuen for første gang. Før 70-tallet hadde mannen sittet på et venterom med hatt og røykt pipe og lese blad om sportsfiske, og så lå hun og fødte i et annet rom. Og når hun var ferdig med å føde, kom det en type der som så ut som Marilyn Monroe, og alle gjorde det på en inn. Så tak i den nyfødte barnet, viklet inn et strikket teppe, for hun hadde strikket mens hun lå og fødte. Ungene poppet ut, de slapp ikke strikketøy, de strikket og strikket og strikket. Og kanskje det var ikke her slett i krigen, men de balte kanskje veggen ved siden av ungene, høyt og strikket og strikket. Og så tok hun inn i strikketøy tilbake på venterommet. Se her, sa hun til faren, her er din datter. Og han tok et pipen og sa, ja, det er så litt at det er greit. Det var ikke noe DNA-ma, hadde ikke tid til det, det var ikke noe DNA-ma, så det er slitt av jeg sånn. Nei, det, nå kan du ta barnet vekk, for jeg må hjem og ta en pjolter. Med min kone, prinsesse Ragnhild Tudelu. Og så er jeg barna i våre. Og så gikk hun. Så var svinen av barnet tilbake med magen, beskjed om fellesfød, ikke ligger her opp av plass, og 27 med deg. Og hun tok barnet med magen, og inn i strykket, og strikket videre, strikket frem, strikket, strikket inn. Så kom jeg, skrubbet hulene, pusset vinduet, strøk gardinene, vasket veggene, hogget ved, bakte skuvet og sånt. Altså, disse kvinnene fikk de alt. De rakk alt, og de klagde ikke. Hva som har skjedd med kvinnene i dag? Hvordan er det vi har blitt? Det sånn, skal fara til Meksiko, så er det brødskjøret selv.